Nettbutikken kan ha et eget lager og sende derfra. Men hva hvis de ikke har sitt eget lager? Jo, da kan de sende bestilling til leverandørene og så si send nå denne her tingen til han her. Men hva hvis du bestiller flere ting samtidig? Da kan du risikere å få flere pakker fra forskjellige leverandører. Og hva hvis du finner feil på produktet? Hvor skal du returnere de til de her, men ikke sikkert de har noe lager? Så veldig mange av de nettbutikkene som har hatt suksess, sånn som Amazon, de har hatt egne lager. Dette med reverserbar logistikk, altså hvis det er feil på produktet, hvis du angrer, så må du kunne returnere det, og da får du et problem. Og selvfølgelig landegrenser er et problem, og tollbarriere er et problem. Men jo mer vi kjøper på nett, jo enklere vil det bli å sende og få tolle varer. Det er ofte som du sier, disse problemene her vil hindre nettsalg, men disse problemene her vil bli løst fordi vi kjøper ting på nettet. Og landegrenser og tollbarriere, det som EU forsøker å få til der, det er at når du kjøper noe fra Tyskland, så vil det firmaet i Tyskland trekke moms, eventuelt toll for norske myndigheter. Så den er ferdig tolldeklarert. Det er en løsning i dag. Amazon og noen andre bruker det. Men det ideelle var at det var en EU-regel, slik at alle bedrifter i EU som sender ting over landegrensene må kunne få tolle og ta inn merverdiavgift. Og da må du selv betale den prisen, de 25% i MVA, og kanskje også 12, men du slipper å betale det der 500 kroners behandlingsgebyret som du ellers får her, av skjenker eller posten eller hvem det. Service er et stort problem. Hvis vi angrer, eller om det er feil, må vi returnere produkter. Men igjen, akkurat som i sted, fordi at internettbutikkene forstår at dette er svagt ledd, så gjør de alt de kan for å gi god service her. Og min erfaring så langt, jeg kjøper mye på nett, er at det er bedre service på nett enn i butikken. Hvis jeg har kjøpt noe fra MPX eller et eller annet, som ikke virker, så sender jeg en mail til de, og så jeg kan ikke sende inn produkten, men ofte sender jeg mail til de første, får jeg ferdig frankert konvolutt med strekkode og adresselapp, putter dingsen oppi, sender det, så går det cirka en uke, og det er tilbake igjen. Det er ikke dårligere service det enn du får i en fysisk butikk. Og det må de selvfølgelig ha forstått, fordi at folk kjøper på nett, så det er en forutsetning at de kan gi denne servicen. Jeg kjøpte en 48-tommer TV på nett. Det er klart at en ulempe der da, er at den er ikke enkel å returnere. Og du kan ikke returnere den i noe annet enn originalpakningen. Så da må du ta vare på den svære pappesken. Men den var 2000 kroner billigere enn i butikken, så tenkte jeg, det tar jeg risken på. Sant? Men jeg kjøpte jo også TV på nett komplett og fikk feil med det. Ja, det er noen som gjør det. Det er igjen sånn, akkurat et godt eksempel, da, fordi at da har du løst det problemet. Så nå hadde jeg ikke greid å få det til, og siden så fikk jeg tilsendt emballasje. Ja. Og ja, du fikk emballasje for å pakke den i returnerende, ja. Ja, det var et godt eksempel, bedre enn mitt. Min har heldigvis ikke gått feil enda, da. Neida, men det med å komme hjem til å reparere, det er jo ganske godt servicenivå. Men det var ikke komplett da, som alle teknikere, det var Philips da som... Ja, nettopp. Det var det jeg hørte i går, for det var noe jeg sa akkurat den her, og så sa jeg har en Philips TV, så sa de akkurat det du sa. Du trenger ikke sende den inn, de kommer og reparerer. Ja. Yes. Men poenget er som sagt, fordi vi trenger god service, så får vi god service. Hvor stor del av salg over internett i dag i vestlige land? Der stod det 5%. Jeg rettet til 15. Siste tallet. Ja. 5-15 er ganske dramatisk. Allerede i dag, nå spår de konkurser i varehandel. Fordi at folk begynner å kjøpe på nett. Sportsbutikker sliter. Ja, sportsbutikker. Det er til flere ting som skjer. Du får sånn XXL i Ålesund, så gjør at vi kan dra dit og kjøpe ting litt billigere.
Og så får du også på nett. Men jeg ser sånn som Anton Sport og en del andre på nettet. Altså hvis du vet, og Sport, hvis du ikke så skal kjøpe en allværsjakke, så er det ikke sikkert du trenger å prøve den på i butikken. Men sånn som noen går i butikken og prøver den. Ja, men det vil, sånn, det vil aldri være ved, for hvis folk gjør det, så vil ikke butikken være der i neste omgang. Så det er en sånn midlertidig ting du kan gjøre. Så over sikt så må butikkene, enten må de komme ned på samme pris som nettbutikkene. Vi var til Birkeland og kjøpte kamera, digitalkamera, og så sa jeg, men det her er jo omtrent samme prisen som på nett. Jeg sier, vi må bare legge oss på nettprisene, vi. Så det er jo et problem. Da har de selv en ekstra kostnad som de må ta igjen på et annet punkt. Det ser jeg med, som man kanskje ikke tenker over som kunde, det er at prisen er lik på nett og i butikk, så får du allikevel fraktkostnaden i tillegg, så da kan du gjerne bli dyrere å kjøpe på nett. Ja da, men en del produkter så er det sånn at altså jeg vil jo alltid sammenligne når jeg ser på slutt-summen. Og det gjør vel de fleste. Altså du kjører det helt frem til du sier bestill, og da har du fått fraktomkostningene med, så du ser hva det vil koste. Det er klart at det er jo... Altså, det pris er en ting. Og så er det det at du må vente en annen ting, det at du ikke får prøve på, i prinsippet da, når du kjøper på nett. Litt mer komplisert kan det bli med reklamasjoner. Så du har en del fordeler og ulemper på nett, men så er det selvfølgelig bedre bare et valg. Det er veldig irriterende å gå i butikken og skal ha akkurat en spesiell ting, og så har de ikke den i blått. Eller har ikke de din størrelse. På nett er det enklere å finne ut om de har den i blått, om de har din størrelse. Men så er det dette her med, som jeg mener kan konkurrere litt for nettbutikken, det er shopping as an experience. Altså, nei, lørdag drar vi på shopping, så det er en del av underholdningen eller fritidssyssel å gå i butikker. Og det er en gruppe som synes det er veldig artig å gå i butikk. Og så er det en gruppe som jeg er til, som hater å gå i butikk. Jeg kan til nød gå på Biltema, Klaas Olsson. Men jeg kjøper ting på nett fordi jeg gidder ikke gå i butikk. Det er ikke bare pris. Men jeg er redd for at denne kommer til å stige. Og som du sier, sportsbutikker, elektro. For det er et standardprodukt. Skal jeg se litt på det her etter hvert. Hva som skiller. Det her står mye på nett, i butikken, i boken. Konkurrenssituasjon på nett, muligens tøffere i den fysiske verden. De sier at konkurrentene klikker unna, men i varehuset så kan den ligge bort i gang igjen, konkurrenten. Så det er jo ikke sikkert at det er så mye mer utsatt på nett enn i den fysiske verden. I prinsippet er det lett for å kunne gå til en ny site, men det er en fordel å handle der du pleier å handle, for da har de alle data om det, ikke sant? Og det er jo veldig viktig. Det forstod jo Amazon med en gang, at skal du holde på kunden dine, så må det være enklere for meg å handle på Amazon, jeg handlet der i går, enn å gå til en ny bokhandel. Og derfor går jeg alltid rett på Amazon for å finne bøkene, for der står det velkommen Kai Olsen, og så gir jeg meg et pass, og så har de alle mine leveringsadresser og sånne ting. Inntil for få år siden, så til tross for at jeg reiser mye med SAS, så blir jeg hver gang møtt som en helt ny kunde. Altså tenk deg det i den fysiske verden. Du går til frisøren din, og så må du presentere deg hver gang, for han husker ikke hvem du er. Du går til legen din, han vet ikke hvem du er. Du går til dagligvarerbutikken, ingen vet hvem du er. Det er jo klart at litt av poenget er jo at du skal gi gamle kunder en service, i hvert fall ved å gjenkjenne dem. Og det har ikke SAS forstått, men Amazon har forstått det. Og jo flere, altså, der kan du legge inn flere leveringsadresser, og det er veldig lurt. Kjøper jeg en del bestiller, for eksempel fagbøker til høyskole, jeg kan kjøpe en del ny PC, der bør jeg bruke høyskole som leveringsadresse. Og jo mer data de samler meg, jo lettere det blir for meg å gå til Amazon, jo mindre sannsynlighet det går til en konkurrent på nettet. Og det er jo litt sånn i den vanlige shoppingverdenen nå. Så det hadde ikke SAS forstått, at du må binde kunden også på nett, og Amazon binder det med å gi god service til kunder som kommer tilbake igjen. De husker alt om deg. Betalingskort, kreditkort, hele greien. Det slipper å ta til noe på nytt igjen, mens på SAS må du begynne på nesten på begynnelsen igjen. Hva får du med nettet? Hva får du med en fysisk butikk? Vel, jeg bare hiver opp på stikkord lokasjon. Finne butikken. Til nå har det vært en fordel å ha butikken på hjørnet midt nede i sentrum.
Der går folk forbi, og så går de kanskje innom når de går forbi. De ser et eller annet i vinduet. Så lokasjonen din er en salgskanal. Nå når man går til kjøpesenter, så blir det litt poeng å ha en sentral plassering i kjøpesenteret, men det må du selvfølgelig betale for. Igjen, folk er på kjøpesenteret, og du er der for en helt annen grunn, men så ser du, oi, sant? Nå har de nye TV til salgs, og så kjøper du en TV du egentlig ikke har tenkt, fordi at du ser det. Du bruker vinduet og lokasjonen som et sted. På nett så må vi jo søke ut ting. Vi kan få produktinformasjon, kan du få både i butikken og på nett, men jeg synes for en del ting får jeg det bedre på nett, og det er en roligere situasjon, du kan sammenligne. Betalingen blir vel stort sett det samme om du stikker kreditkortet ditt inn i terminalen eller oppgir det på nett. Men i butikken tar du med deg produktet hjem, det er en fordel. Derfor hvis du trenger det med en gang, på nett må du ha en forsendelse, og du må ha en forsinkelse. Kundeprofil kan du bygge opp på nett, du kan også bygge det opp i fysiske butikker. I USA bruker de mye sånn coupons, så er det noe å kjøpe i en butikk, så får du en rabattkupong som du kan bruke neste gang for å få folk til å komme tilbake igjen. Men det kan du selvfølgelig også gjøre på nett. En annen ting er jo det med å ha følelsen med den gode handelen du gjør. Det får du vel i en lokal butikk og ikke på nettet. Stemper hvis du går for prut av prisen med tusener for eksempel, for det er prut du kjøper. Det har vi ikke mulighet til å gjøre på nettet. Ja, altså nettet, de kan huske at du kommer igjen som en god kunde. De kan nok det. Og det gjør at hvis du klager eller et eller annet, så kan du få mye bedre service enn en ikke god kunde. Men litt av ideen på nett er at du automatiserer alle behandles likt. Det er klart at hvis du har en lokal butikk, den kan være litt dyrere enn supermarked lenger unna, men du har jo den fordelen at den dagen du har glemt lommeboken igjen, så sier han ok, betal i morgen, sant? Så det er en del, du kan komme en del tilbud og en del andre ting. Men det er klart du får en tjeneste, men du betaler også for den med litt høyere priser. Du har et lokalt bilverksted, som ikke er det billigste, men den dagen du er noe viktig med bilen din, og du får ikke starte den, så kommer de med en gang. Sant? Men du har betalt for det gjennom lang tid, du betaler litt for mye for oljeskift eller andre ting. Men jeg tror nok at hvis jeg hadde drevet fysisk butikk i Molde og lå på marginene når det gjaldt fortjeneste, så ville jeg være usikker på fremtiden. Men nettsalg er nok, altså det er en 15%, ikke all verden, og husk i de 15% ligger flybilletter, en god del ting som vi nesten kjøper alt på nett. Men det er flere og flere som handler på nett. For meg er det mer naturlig å bruke nett å handle for enn å gå i butikken. Kombinere, ja, det er en interessant modell. Du ser Elkjøp gjør det litt, men de er så dårlige på nett. Altså, men du kan da plukke opp i butikken, der sparer de litt transport. For da kjøper du den TV-en som de ikke har her borte, men neste gang de kjører en lastebil til de, så tar de med den TV-en til deg, og så får du en SMS og sier at nå er TV-en kommet til Elkjøp, og så går du og henter den på lageret der. Da bruker de sin egen distribusjonskanal i stedet for posten. Ja, du kan jo sitte hjemme og kjøpe TV på nett, og så gå en time etterpå og gå på Elkjøp. Ja, det kan du gjøre hvis de har det på lager, ja. Nei, det er klart at på nett må jo kanskje kunden være litt mer vite, du må vite litt mer hva du skal ha. Men og så er det selvfølgelig som vi skal se etter hvert på ting som ikke passer helt for nett. Det her, kopivariasjon, fysisk faktor og leveringsfaktor. Jeg søkte å definere tre faktorer som har noe med nettsalg kontra fysisk salg. Likhet mellom objekter og samme produkt. Når det gjelder industriprodukter i dag, så er kvaliteten så høy at vi går ut for at de er like. Og industriprodukter er veldig mye. De biler, før var det sånn mandagsbiler, sant, som var biler som var produsert på mandag, og alle gikk i bakhus, så masse feil på. Men i dag så er det sikkert, altså, kvalitetskontroll så god, at det ikke er snakk om mandagsbiler. Så alle biler er, av samme merke er like. Samme med TV, det samme med datamaskiner, det samme med kjeks, sant? Det er ikke sånn at en pakke kjeks bare inneholder 18 kjeks, men en annen pakke inneholder 25, de er like. Men hva er det som er ulikt? Jo,
en del landbruksprodukter. Tomater, ikke nødvendigvis tomater. Og der vil du kanskje se litt i butikken. Her når jeg går i butikken og skal kjøpe tomater, så er jeg uff, nei, de har de tørre tomatene vi ikke har, så kjøper jeg noe annet i stedet for, sant? Så, men igjen, så før var det mer sånn, det var dårlige epler, gule bananer og sånne ting, men, eller flekkete bananer, men det er mindre det i dag, for butikken har større kvalitetskontroll. Så det kunne bety noe hvis det var, du bestiller bananer på nett, og så kommer de hjem til deg, og så var ikke de fine bananene det var bilde av, det var noen ganske råtne bananer, men i praksis så la det seg løse. Betydning av fysisk produkt? Ja. Klær, selvfølgelig, som du vil prøve på. Sko, ikke minst. Alt som du ønsker å prøve på i butikken, men også verktøy. Det kan være greit å holde det i hånden, sant? Ski, sant? Det står vekten på dem, men når du holder det i hånden, tenker du, oi, de her var tunge. Så det er en del sånne ting som du kan snakke om, der du vil ha en fysisk faktor. Og så er det kostnader ved levering. Så jeg har laget en tabell da over ting som er egnet og mindre egnet for nett, men musikk er selvfølgelig på CD. Ingen kopivariasjon. Lav fysisk faktor. Vel, du kan jo se på coveret, men i praksis kan du vise coveret på nett. Og lav kostnaden å sende. Null hvis det var streaming. Og selv en CD i en konvolutt, så er prisen på CD-en mye, mye større enn prisen på portoen. Programvare, 000 selvfølgelig. Datamaskiner, ingen kopivariasjon. Fysisk faktor, vel, jeg liker å prøve tastaturet på en datamaskin før jeg kjøper den. Så det er noen ting, skjermkvalitet og sånne ting, men igjen standardiseres det mer og mer. Sant? Før var det forskjellig skjermkvalitet, nå er alle gode, og noen er kanskje ødelite bedre enn andre, men det er vanskelig å se. Men i mobiltelefonen kan jo hende du ønsker å se på skjermen før du kjøper den. Og det er jo sende den datamaskinen koster ikke mye i forhold til prisen på produktet. Den datamaskinen koster 3000, og så koster det 200 kroner å sende den, så det blir bare tellmessig. Ja. Kontaktlinser, bøker, leker, bildeler. Selges en god del på nett. Hvorfor det? Jo, for da kan ikke ett lager i Norge med alle bildeler. Og spesielt for de spesielle biler, da det er vanskelig å få tak i bildeler, så kan de hjelpe dette ene lageret. Og det er noen gutter ute i Bu som har bygd opp en sånn der BMW reservedelsbutikk som gjør det veldig bra, i hvert fall sist jeg hørte deg, som selger mye reservedeler til tyske biler på nett. For det er selvfølgelig, det har de ett stort varelager, i stedet for distribuert rundt omkring i Norge. Klær og sko. Det kan være variasjon mellom to par sko, for det er basert på et naturprodukt, det kan være forskjeller. Høy fysisk faktor, du vil kanskje prøve det på deg, og middels leveringsfaktor. Så ifølge min vurdering, så er dette noe som egner seg mindre for nett. Men selvfølgelig må vi se på type klær da. Skisko er kanskje litt annerledes, allværsjakker er kanskje litt annerledes enn dresser, og så videre. Blomster da, interessant. Høy kopivariasjon, to buketter med roser ikke like, to roser ikke like. Høy fysisk faktor, du vil gjerne se på de. Og middels kostnader ved å sende. Likevel kjøpes det mye blomster på nett. Hvorfor det? Jo, svaret er at du kjøper blomster til folk som bor andre steder. Og da har du ikke muligheten til å gå og se på rosene selv, så da må du bare ta sjansen på at den nettbutikken gjør det. Og fordelen med nettbutikk er at du skal oppgi en del data her, betalingskort, du skal oppgi adresser, og du skal kunne også velge mellom blomster. Hvis nettbutikken er smart, så har de bilder av alle blomstertypene de har. De kunne til og med ha videokamera på blomstene, så du kan peke og si hva de har, akkurat som du gjør i en fysisk butikk. Du trenger ikke nødvendigvis kunne navnet på de blomstene du bestiller, du kan bare klikke på. Så blomster, typisk en ting, skal du kjøpe blomster her i byen, så vil du gjerne gå i blomsterhandelen, men skal du kjøpe blomster til noen i Bergen, så kan du like godt bruke nettbutikk. Møbler kan være kopivariasjon, men igjen med moderne industriproduksjon så er det lite sannsynlig. Men der det skinnmøbler kan være en viss forskjell. Fysisk faktor, ja, du vil kanskje sitte i de, prøve de ut, og selvfølgelig kostnad med å sende. Men igjen, møbler må du kanskje sende uansett. Og igjen, her kan du få en sånn hybridmodell at du
bestiller på nett og henter det i butikken. Ja. Så har de gjort veldig mye forsøk på å selge dagligvarer på nett. Jeg hørte til og med noen nå som nevnte det var en mulighet nå da med fremtidig nettbutikk dagligvarer. Nå har jo Rema kastet bort 30-40 millioner på et sånt forsøk de gjorde. Og i USA så røkte noen milliarder dollar på webben med et sånt svært selskap på dagligvarer. Tesco i England har forsøkt med nettbutikker og dagligvarer, men nå trapper det ned i stedet for. Og hva er problemet? Jo, jeg har ikke tro på det. Jeg tror at det ryker ut på distribusjon. Problemet med dagligvarer er at her har du en butikk eller lager. Og her sitter jeg hjemme hos meg selv og bestiller dagligvarer. Greit, bestillingen går dit. Det er ok. No problem. Men så skal varene gå hjem til meg. Da må jeg helst være hjemme når de kommer. Men så sier jeg, greit, du kan komme i sekstiden da hjemme. Så en som ringer, du Kai, vil du være med på kino? Jævla god film, går klokken seks. Nei, jeg kan ikke sitte her og vente på noen dagligvarer. Nei, det vil ikke du gjøre, sant? Så da blir kostnaden med å vente blir veldig stor. Problemet er selvfølgelig også, kan de sette pakken utenfor døren? Kan de bare sette den her og gå? Jeg kan selvfølgelig krysse av det på bestillingen, ok, bare levere det. Men da har du sånne problemer med frost, høy varme om sommeren, frost om vinteren. Du har salat oppi det der, du har is, du har kjøtt, du har masse ting. Hva gjør du med det? Du har et leveringsproblem. Tesco har suksess med levering til aldershjem, barnehager, en del offentlige institusjoner. Det er jo greit, for de er der. Hele tiden de er åpne. Så da kan de kjøre til barnehagen med frukt og grønt. Eller til høyskolen med det som høyskolen skal ha. Det er ikke noe problem, men det er hjem til vanlige folk. Det er komplisert. Jeg har ikke tro på det. Det Tesco forsøker nå er en sånn hybridmodell, der du bestiller på nett, og så henter du butikken. Så de er pakket for deg, og det er greit. Det kan de gjøre i løpet av dagen når det er stille, så kan de pakke disse varene for deg. Men da er jo også gevinsten litt mindre, for du må innom butikken likevel. For dere er nok gevinsten der er ganske stor. Jeg hadde opplevelsen nå forrige uke med å være på butikken. Og det kommer slitne barnehagebarn inn, sutrete ja. Og grinete, og jeg har vært der helt kort det føles. Men du må gjennom butikken, og ungen må være inn. Ja. Fordi at barnehage stenger, og mat må du ha. Ja. Så for den gruppa så vil nok gevinsten være stor. Og vite at, ok, jeg kommer igjen kvart over fire, og da står varene på trappa mi. Ja, altså det, vi i gamle dager så kjørte forbi butikken og la bare en lapp i postkassen til butikken. Ja. I Tromsø så hadde de et sånt system, og når vi kom hjem så sto varene utenfor døren. Og da kjøpte du selvfølgelig ikke ting, altså det var jo blokk, så det var jo greit. De kom jo inn, men du kjøpte ikke ting som is eller sånne ting, altså. Så det var en stor lettelse, kan du si, altså. Men det vi også oppdaget var at vi sparte jo enormt med penger. For da kjøpte du det du hadde, sånn brød, melk, leverpostei, syltetøy, hva mer var det? Nei. Sånn. Så hadde du gått i butikken, så ville du kjøpt 100 andre ting. Og hvem er som tapper på det? Jo, butikken. Så det er nok ikke noe god business, altså. Ikke for butikken, men for brukeren. Så for brukeren, ja. Tenk på den motsatte brukergruppen, altså pensjonister eller den som har dårlig helse. Og kanskje er hjemme litt, ja. Men ikke kommer til butikken. Enig. Og i den, det er boken av Tesco-sjefen, og det var det de også hadde visst suksess med. Altså det er bare pensjonister og andre. Men det er klart at det er dyrt. Så du måtte betale for det, sant? Men det var folk som var hjemme hele dagen, så ikke hadde noe problem med været. Lokalbutikken der jeg bor, tilbyr dette i alle år. Ikke bestilling på web, men per telefon. Ja. Der er det gratis utkjøring til. Ja. Men det er jo et veldig lite område, så da har ikke de store transportkostnader. Nei, og så er jo ikke det gratis, for du betaler med litt høyere priser selvfølgelig enn du. Jeg vet ikke. Du betaler samme summen. Ja.
Ja da, men altså, ja. Folk som bosetter seg utkantskommuner, ja. Altså ting har sendt med båt eller ja. Nei, det er helt klart, det er nisjeområder der du kan, og det viser eksempel i England der det er høy blokkbebyggelse, så den butikken i bunnen av blokken kan levere. Ja. Og der stikker folk innom og henter, sant, og sånne ting. Så det er mange modeller, men du har et problem med leveringsfaktor her, altså. Og så har du, men på nettsiden kan du kanskje selge litt bedre når du skriver en handelliste, så da kan du kanskje få folk til å kjøpe bananer og druer, og du kan ha tilbud og sånne ting, så du kan kanskje få dem til å kjøpe noe mer, men det ideelle er å få folk inn i butikken, det er jo derfor melk og brød og sånt inn, sånt, fordi at de bruker butikken som en salgskanal. Men du kan jo simulere noe av det på nett også, da. Du bruker jo samme systemet som en CD, at du bestiller den ene CD at du får ut tips om at du ja. Har kjøpt den. Ja da, du kan gjøre det, sant? Du kan koble. Du gjør det, eksempel i dagligvarer, at ja. Bestiller du koteletter, så får du opp forslag til tilbehør til dem. Ja, nett middagsrett og sånt. Det er helt klart du kan gjøre sånne ting på nett, da. Så, men det er jo interessant at det er i hvert fall dødd ut til nå, og så er det nå det snakk om å forsøke igjen. Jeg er litt skeptisk, altså. For husk på at bare det pakkevarer, når du går på butikken, så bruker du kanskje et kvarter der. Hvis du skal lønne noen for pakkevarer for det, de bruker også et kvarter, så en litt kortere tid enn deg, men tross alt. Og du gjør vurderinger, så de på en måte, de må ha bare en liste som de må følge, sant? Så, jeg er litt i tvil akkurat på det, men det er helt sikkert nisjeområder der du kan selge på nett. Men det som har vært erfaring til nå er at det vært, de har satset på at det skulle bli stort, og så har det blitt veldig lite. Og Tesco, som var de som hadde suksess med internettsalg, som bygde det opp, de trappet ned. Men en ting han sa om Tesco-sjefen, det var det aller viktigste for butikken med internettsalg, var at de fikk vite hva folk kjøpte. De fikk veldig gode data, og da kunne de tilpasse tilbud og så videre etter som hva folk kjøpte. Sant? Så jeg mente at selv om de ikke tjente så mye penger på det internetsalget, så dataene de fikk om kundenes forbruksvarer og sånne ting, var enormt viktig. Sånn at de kunne se hvor mange av våre kunder kjøper bleier. Oi, sant? 20%, sant? Vi har en stor gruppe som er barnefamilier, og så kunne de begynne å bygge om de fysiske butikkene for mer rettet mot barnefamilier. Det var sånne ting de lærte. En annen ting de lærte av internettsalg, når de begynte å pakke selv, altså du går rundt med en vogn og skal du pakke for en kunde som stiller på internett, så de at ofte manglet det varer i hyllen. Og de hadde jo statistikk for det, hvor mye som manglet i hyllen, men det viste seg at den var feil. For den var basert på lagerbeholdningen, så det kunne hende at det sto barn ut på lageret, men ikke hylla. Når de begynte å plukke selv, så oppdaget de det også, sant? Ikke 98%, det var 92% av alle varene som er tilgjengelige. Så igjen var det med data var utrolig viktig, så de brukte internettdataene til å forbedre seg både på internett og også fysisk. Ja. Jeg snakket litt om det her, nettaksjoner, ja. Mye brukt, spesielt i USA. Amerikanerne er veldig sånn bargain-orientert. De vil gjøre en god deal. Snakker mye om hva de sparte en krone der og 50 øre der. De er veldig sånn ueuropeisk. Vi snakker ikke så mye om det der. Så auksjoner er noe som amerikanerne synes er flott. Hvis jeg kjøper ting på eBay, kjøper jeg aldri deltatt i en auksjon. Jeg gidder ikke å bruke tid på det. Altså den tiden kan jeg fakturere og gjøre noe mer fornuftig med, så jeg kjøper heller til den fastlagte prisen. Vi har jo noen sånne auksjoner i Norge. Ja, på det med auksjoner på nett, du kan ha automatisk løsning, du kan multimedia prestasjoner og objekter, og så litt av de samme ulempene med annet nettsalg. Du må stole på selger, stole på at automatikken fungerer, men der lager de gode ordninger, nettopp fordi at dette er et problem. Har selgeren det produktene skal selge, det er problemet på Finn, og det er problemet på eBay og andre steder, så har de, selgerne må registrere seg, og hvis, og så blir det reviews, og får de for mye kritikk, så blir de kastet ut. Så det at du har et problem, betyr ikke at det er et fundamentalt problem. De fleste problemer kan løses, og de er veldig flinke til å løse de problemene her. Akkurat som vi snakket om service, sant? At etter hvert så får du nesten bedre service om du har kjøpt på nettbutikken, enn når du har kjøpt på den fysiske butikken.
Finn. Stor suksess. De har gjort veldig mye riktig. Tekst, bilder og dokumenter, alt kan legges ut. God serverkapasitet, gode responstider. Og så er annonseprisen ikke avhengig av hvor mange bilder du legger ut, eller hvor mye dokumentasjon du legger ut, men avhengig av prisen på det produktet du skal selge. Gir du noe gratis, så er det gratis å annonsere på Finn. Det er akkurat som Google gir deg søkeresultater gratis uten at noen betaler for deg. Hvis noe koster noen hundrelapper, så betaler du 25 kroner. Og koster det mer, så betaler du mer for annonsen. Det var en genial løsning. Men jeg kan selge noe til 300 kroner, og ha fire bilder og masse dokumentasjon, sånn at du har klippet inn salgsbrosjyr for å forhandle et eller annet, og du betaler 25 kroner for det. Det er smart. Og de har gjort det så riktig, og fått det at det fungerer, at de har blitt en standard for bolig, og i stor grad også for bil, og så forsøker de nå å komme inn på nye områder. Og nå selger jeg jo dette fin konsept rundt i hele verden, sånn rubrikkannonsekonsept. Jeg solgte jo bilen min, gamle bil, på å legge ut annonser på Finn. Og la samtidig ut på HTTB. Da hadde jeg rundt 30 telefoner på den annonsen, og spurte alle hvor de hadde sett annonsen. Ja. Og det var ikke den eneste som svarte HTTB. Nei. Alle sa Finn. Ja. Så det er litt interessant. Men det er fordi at det er bitt... Det er jo gratis, men Finn har jo betalt for 175 kroner på annonsen. Ja, men det, det er verdt i 175 kroner. Ja, det er 175 kroner lite. Og så er det det at når de er blitt så store som de er blitt, så er alle biler der. Og da er det ikke... Nei, det er forferdelig vanskelig for andre å komme inn. Du kunne ha kommet inn i det markedet hvis Finn hadde gjort feil. Hvis de satt for mye betalt, hvis de hadde begrensning på hva de fikk legge ut, hvis de hadde dårlig serverkapasitet, det hadde vært mulig. Men så lenge de gjør alt rett, så har ikke du sjans. Nå tjener jo Schibsted mer på Finn enn de gjør på avisene sine. Men jeg synes det her, altså, jeg er veldig kritisk til veldig mye sånne websider i Norge og sånne ting, for jeg synes det er mye skitt rundt omkring. Men det her er en bra side. Det her er en sånn Amazon-standard. Lett å bruke, lett å finne frem på, lett å legge inn annonser, ok priser. Jeg synes de her fungerer bra. Det som er svakheten er at på eiendom, at, som sagt, at du kan ikke søke på alle kriterier. Sånn som vi snakket om barnevennlig, eldrevennlig, og så videre, nær, kollektiv. Altså, det skulle vært flere søkekriterier på eiendommer. Ikke i Molde, der det er få eiendommer til salgs, men i store byer som Oslo og Bergen, der det er mange eiendommer til salgs, så er det mye ekstra leting på Finn, som kunne vært gjort med bedre søkesystem. Da. Nei, vet du hva jeg tror vi gjør nå? Nå gidder jeg ikke begynne på noe nytt igjen. Det vi skal snakke om neste gang, når vi er kommet langt ned i her nå, det her er et lite kapittel. Det vi snakker om her da, det er bare å sette sammen både manuell og internett. Vi kan ta dem, han er såpass liten, så vi er ferdig med den. Ellers ligger vi ganske bra. Men ideen her er at tjenester har både åpne og lukkete deler, og at de lukkete delene, nå er vi tilbake der vi bare i begynnelsen av kurset, kan automatiseres, mens unntak må da håndteres med mer åpne metoder. Altså i praksis, du har et automatisk system på booking, på innsjekking på flyplass, på nettbutikk, men så må du ha manuelle muligheter for unntakene. Litt sånn, om du har trykk 1 for det og trykk 2 for det, så må du ha muligheten til å vente og få en operatør. Hvis du bare skal de automatiske mulighetene, så må du være uhyggelig sikker på at ingen faller utenom. Og jeg har vært med på Telenor-systemet der jeg fikk trykk 1 opp til 9, men ingen av de alternativene var det jeg skulle gjøre. Og da må du bare velge et av de, og så var de sure for jeg valgte det, for det var feil. De har ikke noe med det å gjøre. Poenget er at veldig sjelden at verden er helt firkantet. Det er alltid unntak. Og det unntaket håndterer du ved manuell betaling.
Fysisk bank er grei å ha når vi skal gjøre store, kanskje også vanskelige investeringer, kjøpe hus i utlandet. Da er Scandiabanken mye om. Scandiabanken kan hjelpe meg så veldig mye med det. Et annet eksempel, du hadde sånn at du vil frastjåle et lommebok og alle pengene når du er i Roma. Hva gjør du da? Ringer Scandiabanken og sier du er Kai her, du kan ikke sende ned med noen penger. Tvilsomt de kan gjøre den tjenesten for meg. Så mitt poeng var at de lokale bankene, de burde i stedet for å forsøke å holde kundene som fysiske bankkunder, så burde de vært tidlig på internett. Det var de mange av de, men de burde vært tidlig med gode løsninger. Vi skal reklame det jeg skulle sagt. Er du på internett, så har du akkurat samme deal som om du bruker en ren internettbank. De skulle delt servicen sin i to. Hvis de hadde kjent sin besøkstid. Nå er Scandiabanken blitt Norges største bank, en svensk bank. Til og med helt ny med internett. Men det Sparebanken Møre og Fellesbanken skulle delt seg i to. Internettbank som Scandiabanken. Altså som de rene internettbankene. Ingen gebyr, samme rente Scandiabanken, gode webløsninger. Og så skulle de sagt, men vi har også en fysisk bank. Når jeg er her, så har jeg akkurat samme gode løsninger som Scandiabanken. Når jeg er her, så betaler jeg for tjenestene jeg får. Så, men de får i tillegg, Scandiabanken kan ikke tilby det her, men lokalbanken kan tilby det her. Og det kan være det at er du utlandet blir robbet, og står tilbake uten fem flate øre, ikke kreditkort, så ringer du oss. Og så sier du, det her er Kai, og så sier han, åja, det er du som jobber på høyskolen. Ja, sier jeg, det jeg er i Roma nå, kan du sende ned det var et nytt kreditkort og noen penger eller et eller annet. Og så sier han, det kan vi gjøre. Og så får jeg en regning på et eller annet for det, hva det kostet, men det er helt greit. Men jeg får en tjeneste jeg ikke kunne fått hvis jeg hadde vært på en ren internettbank. Når jeg skal kjøpe det huset i Spania, så går jeg hit der jeg allerede har kundeforhold, så de kan hjelpe meg med det. Men jeg betaler selvfølgelig for det. Så her skulle det koste penger å gå inn døren. Og så, men det som har skjedd, det var at de hadde kunder her, som kostet de mye. Hvem lot de betale? Jo, de her. Så du hadde sånn gebyr for å fylle ut en sånn giro, hvilket er tåpelig, for de fyller den ut selv. Og datatjenesten koster ikke mye. Mens Scandiabanken hadde gebyrfritt. Så de tok for å serve sine gamle kunder, så lot de nye på internett bli belastet ekstra. Dårlig modell. De skulle veldig tidlig sagt, vi har to ting her, internettbank, effektiv, billig, og så har vi den fysiske banken, der må du betale for deg. Men hadde jeg fått det tilbudet, så ville jeg ikke vært kunde i Scandiabanken. Da ville jeg kunde i Sparebanken Møre. Men jeg ville vært klart forstått at den dagen jeg går inn døren der borte hos de, så koster det penger. Men jeg er villig til å betale, sant? Når du står i Roma og ikke har fem flate øre, og risikerer at resten av ferien blir ødelagt, så er 1000 kroner ingenting hvis de kan ordne det her for 1000 kroner. Det er jo en bagatell, sant? Og skaffe deg en nytt kort. Eller når du skal kjøpe deg hus i Spania, så du får hjelp av din lokale bank. Så, det er den lokale banken min jeg har funnet ut nå. Så de begynner å ta ekstra betalt for de tjenestene der kunden møter opp. Ja. Og så gjør de gratis det som... Ja, for det, kryssubsidiering kan av og til være lurt. Men å bruke det du tjener på internettkunder for å kryssubsidiere de som går i fysisk i banken, det er veldig dumt. For dette her er en utdøende gruppe. Sånn. Så det kan du ikke finne på å gjøre. Så det er helt riktig. Hvis de tar betalt her, og gir deg gode tilbud her. For når jeg sier til Sparebanken, dere må gjøre det der. Nei, sa de for 10-15 år siden. Vi kan ikke konkurrere med Scandiabanken. Jo, selvfølgelig kan dere det. Men selvfølgelig, det ville jo betydd at de måtte gjort en del tøffe avgjørelser allerede den gang. Det ville bety at de måtte si opp en del folk. De måtte redusere til billigere lokaler, eller mindre lokaler. Sånn. De har gjort det i dag. Men den gangen så holdt de det ved like lenge, så de fikk en sånn siktig overgang. Men det som har skjedd da, i stedet for de hadde 100% av kundegrunnlaget i Molde.
de lokale bankene. Men for det at de ikke klarte overgangen, så er de nå kommet ned på at de har kanskje 30%. Men hadde de gjort det rett, så kunne de beholdt alle kundene sine i Molde. For det er fordel å ha begge deler. Men det betyr selvfølgelig at de måtte spare penger her. For det de kryptofortjenestene her brukes til å dekke det. Men jeg har hatt det tøffe avgjørelser å ta, begynne å si opp folk, for eksempel ikke enkelt. Vi har jo litt av det samme problemet på høyskolen med dette biblioteket vårt, som jeg snakket om innledningsvis. Vi har et stort fysisk bibliotek med hele etasje der oppe, som vi egentlig ikke trenger. Altså, det er ikke sant at vi ikke trenger det i dag, men vi trenger ikke det i hvert fall om noen år. Så her begynner man å begynne å trappe ned ganske tidlig. Trappe opp elektronisk bibliotek, trappe ned fysisk bibliotek. Men det er tøffe avgjørelser, og man tar det kanskje ikke uten at man må. Bankene måtte si opp folk, for de mistet jo kunder. Men hadde de vært smart og tatt betaling allerede fra første stund av, så hadde de fått masse kunder på internett, som da ville ha denne backupen at du har en fysisk bank hvis du får et problem, eller trenger noe mer enn helt vanlige ting. Så vi trenger altså både og, det er beste løsning. Ikke enten eller. Ja, reisebyrå. For kompliserte reiser er det greit å få eksperthjelp, for enkle reiser kan vi bestille selv. Helst vil vi ha begge deler. Og hvis disse reisebyråene har gjort samme som bankene, så kunne de sagt, du, Kai, når du nå før bestilte billett på reisebyråen, skal reise til Bergen, så kunne de sagt, du, nå kan du bestille via SAS og båten, hva det måtte være, fra vår nettside. Og det koster deg ingenting. Men hvis jeg skal ha mer kompleks reise, da trykker jeg av for manuell behandling. Hvis jeg selv ikke finner de gode prisene eller de gode tidene, så sier jeg fiks det her. Slik at på normale reiser så går jeg bare tvers gjennom deres elektroniske system, og de tjener ingenting på meg. Men de har meg der som kunde, og hvis det er litt mer komplekst, så kan de bruke deres ressurser for å fikse det. Det er litt sånn Facebook-Google i det. At vi tilbyr noe gratis, også noe som koster penger. Så ideen er, kunden har åpne behov og lukkete behov. Sitter foran terminalen, de lukkete behovene kan løses automatisk. Altså fly til tur til Bergen, tur til Oslo, no problem. Men jeg skal til USA, og så ser jeg på nett at de finner bare noen sånne toskete flytider. Og så sier jeg til reisebyrået, her var de dataene jeg la inn om behovet mitt. Så jeg, du kan si, hei, kan ikke du fikse denne reisen til USA? Jeg synes det var alt for lang ventetid i New York på vei videre til Pittsburgh. Og da tar hun dataen inn hit, tar med min forespørsel her, kjører med bookingsystemet, og automatisk får jeg tilbake en løsning. Men når jeg velger den veien der, så koster det meg ingenting. Velger jeg den veien der, så tar de gebyr. Men de kan ta ganske stort gebyr for meg for å spare noen timers ventetid på en flyplass. Sant. Så det var akkurat sånn det skjedde sist, men da oppdaget jeg selv at jeg gikk inn på de vanlige nettsidene at jeg ikke fant noe fornuftig, så bare sender jeg en mail til reisebyrået og sier, her, det var det jeg fant ut, finn ut av det her. Men de kunne hatt med som kunde hele tiden. Så det var før var kunde på deres fysiske kontor, kunne nå vært kunde 90% på deres elektroniske nettside, og så 10% på deres fysiske kontor. Akkurat som vi snakket om bank. Du trenger begge deler. Så fordelen med det er jo at du får mer kapasitet til å ta vare på kunden. Ja, det er gode løsninger. Helt enig. Det er akkurat det samme som i NAV også. Hvis du lar 90% av kundene dekke sine behov på internett automatisk, så kan du ta deg av de resterende 10% veldig godt manuelt. Da kan du få veldig gode, sant? Da kan du få time i dag hvis du vil ha, sant? Fordi at disse her saksbehandlerne har ikke så veldig mye å gjøre, fordi at hovedtrafikken går automatisk. Det har vi snakket om før. Ja, løsninger som gode automatiske tjenester kombinert med manuell hjelp i spesialtilfeller. Det var moral for det kapittelet her. Men det er flott, da har vi kommet helt til kapittel 49. Business to business skal vi se på XML og en del sånne ting. Yes, da.